Konstant på 42, altså 40,2 til 40,5. Så når det ble fredag, så trengte jeg legen og fikk meg en time der. Men jeg tror han fant ut nå. Han sendte meg bare videre på sykehuset, han. Han hadde jo ikke redskapene til å klare å finne ut hva det der var. Han fant ingen sånn naturlige... Han fant ingen sånn naturlige sjukdomstegn. Vet jeg, ha sjukhuset til å prøve å finne ut hva det var for noe med meg. Så da ble det sendt dit for å ta noen prøver. Men heim, det fikk jeg. De ville ta mye forskjellige prøver til meg, og
derblant så ville jeg med å ta noen røntgen. Så jeg ble først legget han på akutten, og de tok noen diverse EKG blant annet. Og, ja, det var litt måte på blodprøver og alt skatt. Og dolleform, det vei. 40,5 feber, det alle sitt, så sa det. Det blir kleint og sånt. Så ville han nå ha røntgen til lungene mine, og så ble han sendt ned på røntgen. Jeg trillet han over med hele senga opplegg. Og, så, men jeg måtte reise meg opp da, når jeg kom på, ned på røntgen, når jeg skulle ta noen bilder, så stod opp med denne plata. Så i det jeg satt meg ned på senga, så kan jeg vel si det sånn at jeg sovnet på en måte. Så da ble jeg litt stresset. Så jeg ble hastet oppad på akutten da. Jeg tok dem med blodtrykk på meg, men alt var noe fint. Så det var noe første gangen jeg svimmet da. Finne ut hva som var galt med en stakkars skala, det skulle jo ikke vise seg å være så enkelt. Jeg ble legget inn i uke, 6 dager, hørte jeg. Jeg lå fra fredag i uke til torsdag forrige uke. Og de tok noen blodprøver til meg hele tiden, og jeg fant ikke hva som var galt med meg, rett og slett. Men det å legge ned på her, det var tant. Når det har gått noen dager, så begynner jeg å få noen smertestillende av feberne satt ned som funker. Det ble noen mengder som jeg ikke valgte med å ta i hvert fall. 600 milligram Ibux og 1 gram og 20.000 milligram Paracet. Og parasetten hendte jeg fikk intravene å stå. Men det funket. Jeg fikk han i feberen og var til å begynne i hvert fall, så var han på 38 og der omkring. Så det var litt godt å få redusert det nok av hvert fall. Ja. Når han begynner å føle seg litt friskere, da er det ikke noe særlig å begynne så lenge på sykehuset. Og jeg var nå heldig og fikk mye besøk, og det satte jeg jo pris på. Det var jo trivelig å få besøk, og at folk bryr seg om en. Nå er det da, vet du, når den begynner å føle seg litt lekkere, så er det diverse behov som melder seg. Da tenker jeg på sånn som en stakkars røyker som meg, som legger på en sjukkeseng. Ikke være ute og få tatt seg en blås på noen dager, så begynner å føle seg litt likere og sånt. Da vet du, så får den lyst til å være med ut en tur og ta seg en blås. Så tror du å komme ned om og var på besøk og med ungene, og det var kanskje bare minsta som var med da. Var det. Så gikk nå ned, og første røyken da, vet du. På et par døgn. Så ble det litt sånn småsvimmel, og jentungen og satt nå inn i lobbyen på sykehuset, og satt nå og dekket seg, og gikk nå inn jeg da, var ferdig før hun trodde, så satt jeg meg opp med jentungen, og der ble det svart, vet du. Thank you.
när jag måste säga det som till mig själv ändå så tror jag inte jag inrymme det då och trodde jag inte kom in att ingen så har man satt han I soffakroken där åt mig och Natalia och Det litt fjern når jeg hadde kommet til meg selv der, og trodde jeg hadde kommet inn og ikke spekler på hva som skjedde. For jeg så noe litt bleik ut og var helt fjern og rar, og, men jeg innrømte nok ikke at jeg hadde svimmet av, selv om jeg hadde gjort det. Jeg ville nok ikke gjøre noe som gjorde at jeg ble legget lenger på sykehuset, vet du. Men det var snedig, ja. Jeg vet ikke hvor alt gikk I et. For jeg laget her, og var noe dårlig, og så fikk jeg noe med feberne-sattene. Jeg ble noe freskere, og det var noe mat, det var noe prøvetaking, det var noe intravenøst av valskens slag. Fikk med antibiotika og penselin intravenøst, og eneste fikk med vatten intravenøst, den ringer som jeg kalles. Så tida gikk nå. Den tok noen blodprøver og alt mulig rart, og men jeg klarte nå ikke å finne ut hva det var for noe. Jeg vet jeg fortsatt ikke en dag I dag, men jeg ble nå, kom nå til meg selv og ble nå. Sånn uten å vite helt hva det var som gjorde det. Men så klein som det det kan jeg ikke ha kommet at jeg har vært noen gang. Jeg var over en uke med høy feber. Unna jeg ingen. Men frisk ble jeg. Ingen andre som ble tatt der. Snedig nok. Nå kan jeg nå klart å plukke opp som ingen andre har klart å få. Men takk for følge I dag. Snakkes igjen senere. Ha det.